President, det er en viktig interpellasjon representanten Siri Meling reiser. Norge står framfor en av tidenes største utbygginger av fornybar energi. Vi ser også at vi står framfor et stort overskudd på kraft, både i Norge og i Norden. Når vi i tillegg har en statsråd som sår betydelig tvil om hva vi skal bruke all den energien til, er det viktig at det blir en debatt om dette her på Stortinget. Ganske nøyaktig for 2 år siden hadde jeg en interpellasjonsdebatt om et europeisk supernett i sjøkabel til Europa. Det hadde sammenheng med at det manglet en grundig gjennomgang av nettpolitikken, ikke minst gjaldt dette kabler til utlandet. Samme dagen undertegnet statsråd Riis-Johansen en samarbeidserklæring om å styrke det regionale samarbeidet om nettutvikling til havs i Nordsjøen. Hva har skjedd siden dette? Svært lite, president. Det som så ut til å være en optimistisk inngang til et spennende samarbeid, ser ut til å ha smuldret vekk i korridorene i departementet. Jeg håper at statsråden kan nytte dette høvet til å orientere om hvordan denne saken står, og hva som er framdriften her i dag. President, for vår egen forsyningssikkerhet er det viktig at vi har både fornuftig utbygging av energi, og at vi har tilstrekkelig nettkapasitet både innenlands og til utlandet. Norge er en stor energiprodusent av ren fornybar energi i Europa. Det blir hevdet med tyngde at vi er Europas sitt batteri på kraft. Vasskraft, som vi har mye av i vårt land, er viktig stabilisator i den europeiske kraftmarknaden. Det vil være et avgjørende supplement til nåværende og framtidig vindkraft, både til lands og til havs. NVE slår fast at innen 2020 vil kraftbalansen i Norden vise et overskudd på 25–40 TWh årlig produksjon. Av dette vil Norge kunne ha et overskudd på opptil 12 TWh. Den nye ordningen med grønne sertifikat, som ble startet opp i 1.1.2012, vil også være et viktig signal om økt produksjon av fornybar energi i Norge. Alt dette viser at vi trenger stor kapasitet for å ta hånd om eksport av energi. President, dersom vi ønsker å legge til rette for en satsing på eksport av fornybar energi, og tenker at dette også skal representere et framtidig industrielt potensial for norske aktører, kan dette gi store muligheter. Norge bidrar til fornybar energi i Europa og på den måten med på å redusere klimaendringene. Vi videreutvikler vår rolle som energistormakt og en stabilisator, stabil energileverandør til Europa. Vi får en stor og framtidsrettet verdiskaping, industrialisering og næringsutvikling. Kabler til Europa betyr både eksport og import av strøm. Stor kapasitet mot Europa vil gi svært store inntekter for staten og eierne av kraftproduksjon og linjenett. Ved god kapasitet mot Europa kan vi importere billig energi om natta, når vindmøllene produserer for fullt av Europas søv, og vi kan eksportere om dagen når prisen er høy. I dag eksporterer vi ca. 6% av vår produksjon. Selv med en dobling av kabelforbindelsene vil ikke kapasiteten bli på mer enn i underkant av 12%. Det er et åpent spørsmål om hvordan dette vil påvirke prisen, men billig import kan være med på å jamne ut prisen innenlands. Kabelforbindelsen til Nederland, Nordned, hadde en inntekt på 200 millioner kroner på 2 måneder. Den blir nedbetalt i løpet av 4–5 år, og med en levetid på flere tiår er dette et godt bilde på at dette er svært gode investeringer. President, dersom det blir flere kabler både til kontinentet og til Storbritannia, vil det også åpne opp for å kunne elektrifisere sokkelen. Det er allerede sterke signal fra ministerens side om at det vil komme krav om elektrifisering av de nye store funnene i Nordsjøen. Aldous og Avaldsnes og de nye funnene gjør at levetiden for olje og gass blir utvidet med flere tiår. Dersom ministerens ønske om elektrifisering av nye felt i Nordsjøen skal gjennomføres, vil det bety leveranser av strøm i lang tid framover. På andre siden av Nordsjøen ligger store anlegg for havvindmøller. På Sheringham Shoal, 12 nautiske mil utenfor østkysten av England, skal det bygges over 80 havvindmøller. Lenger nord og øst ligger Doggerbank, der det etter planen skal bygges ut et enormt felt med havvindmøller. Det er på størrelse med hele Aust-Agder fylke. Dersom vi ser alt dette i sammenheng, og tenker oss at dette også skal knytte sammen av sjøkabler fra Norge til England, åpner det seg spennende muligheter. Import og eksport av kraft til England, elektrifisering av installasjoner i Nordsjøen og norsk vasskraft som balansekraft mot store havvindområder på engelsk side. Det eneste som mangler er en statsråd og en regjering som hever blikket, og som har evne og vilje til å legge til rette for at Norge også i framtiden skal være energistormakt på ren fornybar energi.